Pedindo arcas. Det blir så dårlig solgt av den, så begynner han å... Nei, må gjøre sånn og sånn og sånn, sier han. Plass vil ligge litt riktig. Fly, det en fortell. Ja. Jeg prøvde den på noen lave knivegreier, så den hadde så skjelven. Men så var den så lav, tror du, oppe å treffe høvden. Jeg har gjort det en par ganger, liksom prøvd liksom at, å fy faen, nå skal jeg vise dem, og så ser jeg full skroting. Full skroting. Det er sånne famous last words, hey, watch this. Så jeg bare viser, og så bare flisa spryter. Det har gitt opp. Ja. Det er noe dritt. Nå er det en truppe en stopper på en omtrekker her.